I denne videoen skal vi snakke om hvordan vi kan finne de forskjellige asymtotene. Vi starter med hvordan vi kan finne de vertikale asymptotene. Altså de loddrette, de som går nedover eh, asymptotene. For å finne en loddrett asymptote så må vi sette nevner lik null. Altså, Vi må sette denne her, lik null-tallet, under brøkstreken. Grunnen til det det er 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 jo at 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 vi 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 på jakt etter hva hva x x 2x ikke ikke kan være. Vi minner om at x aldri treffer treffer. den loddrette asymptoten. Altså må finne finne ut ut når når dette her skjer, så at vi vet når det ikke treffer. Så vet hvis vi da setter at 2x pluss 6 er like 0, så vil jeg ved å løse denne ligningen finne ut hva min min asymptote er. Jeg løser den som en helt vanlig ligning. Deler på to, og jeg får at x er lik minus 3. Hvordan kan vi så finne den horisontale, eller vannrette, asymptoten? Det vil si asymptoten som går denne veien her. Jo, den finner vi ved å finne fav x når x går mot uendelig. Dette kanskje høres litt forvirrende ut, men la meg vise det i et par steg. Jeg har en funksjon. Dette er bare et eksempel på en rasjonal funksjon, men den fungerer like godt som noen. Jeg vil her da la X bli veldig, veldig stor. Det at den går mot uendelig, det er jo det samme som at den blir kjempestor. Og for å gjøre det litt overkommelig her, så setter jeg inn et litt stort tall for X. F.eks. kan jeg sette inn 1 million. Sånn. Nå har jeg byttet ut X med 1 million der. Da må jeg bytte ut X med 1 million her, og X med 1 million her. 4 ganger 1 million, det er 4 millioner. Og 4 millioner pluss 5, det er 4 millioner og 5. Dette her må jeg dele. På to ganger én million tar ut på to millioner. To millioner pluss seks er to millioner og seks. Fire millioner og fem deler på to millioner og seks. Ja, det vet jeg. Det må være nesten lik to. Ikke nøyaktig to, men nesten to. Og vi ser nå at når jeg har så store tall som jeg har puttet inn for x her og her, så blir dette femtallet her og dette sekstallet her ganske så ubetydelig. Og dette her er jo bare med én million. Tenk da hva det blir, hvor ubetydelig det blir når vi kommer til 100 millioner, eller 100 milliarder for den saks del. For ikke å snakke om uendelig, som er enda større enn det. Vi skriver da her at grenseverdien når X går mot uendelig den vil være to. Altså, Vi skriver det på denne måten her. Lim Lim står for 'limes'. Det er latinsk. Og betyr grense. Kan sammenligne det med, med limit på engelsk. Og under så skriver vi X, og en pil. Pluss, minus, uendelig. Uendelig er et åttetall som ligger på siden. Og da skriver vi at denne grenseveilien til Favx i dette tilfellet her, da blir 2. Og dette her kan altså oversettes med at den horisontale asymptoten til dette uttrykket, jo, den finner vi når Favx er lik 2, eller Y er lik 2, om du vil. Veldig forenklet så kan vi si det sånn at hvis vi har en førstegranspolinom i, i Teller, og et i nevner, Så kan vi se bort ifra disse konstantleddene her, og bare se på dette her. Altså 4 x deler på 2 x. Det er 2. Da vet jeg at vandret asymptote er y lik 2. Hadde jeg hatt x i annen her, sånn at det hadde stått 4 x i annen pluss 5 delt på 2 x i annen pluss 6 ja, Da kunne jeg gjort akkurat det samme. sett disse her, Fire x i annen deler på to x i annen. er fortsatt to. La oss se på hvordan det ser ut grafisk. Jeg har her tegnet inn grafen. som vi har snakket om. F av x er lik fire x pluss fem deler på to x pluss seks. Og jeg vet jo fra mine regnestykker at jeg skal få to asymptoter. Én der x er lik minus tre. Det vil si her. Jeg tegner den inn og ser at Asymtotene mine passer perfekt. Jeg ser at De smuger seg inntil. Eller ja, Innimot, men ikke innatt. Og jeg skal ha en annen asymtote som går her, som er på Y lik 2. La oss se om den også passer. Ja, det gjør den. Vi ser her også at vi får en linje der grafene smyger seg inn mot den. Men de treffer ikke helt. En superkjapp oppsummering helt til slutt. For å finne den loddrette asymptoten må jeg sette nevne lik null, regne ut, og så får jeg den ligningen til den loddrette asymptoten her. For å finne den vannrette asymptoten så må jeg, kan jeg gjøre det på to måter. Enten så kan jeg sette en kjempestort tall inn for X regne det ut. Da vil jeg få, få verdien her. Eller jeg kan ta de to x-ene som har høyest verdi, hvis de har lik verdi, og deler de på hverandre.